Programmet presenteres av Aker Brygge. Ticket. Det spanske turistkontor. Og Santa Maria. Hjertelig velkommen til den aller første utgaven av Reisebyrået her på kanalen i Sverige. Og det her vel programmet for alle som liker å komme seg ut og reise, eller som drømmer om å reise et sted. Og ikke bare de som drømmer om å reise, de som drømmer om å ha med seg alt som informasjon, gizmos, gadgets, være seg, reisetips. Vi skal rett og slett gå gjennom alt. Du skal få vite hvor du får de billigste billetterne og hotellene. Ikke minst. Og i dag så har vi et program som spekka. Vi skal blant annet begynne i Malaga sammen med Ben Adams, skal vi ikke det? Ben Adams har besøkt Malaga sammen med kjæresten sin Sarah. Mm. Og det skal vi få lov å se. Dessuten så skal vi lære folk hvordan man skal pakke kun ved bruk av håndbagasje til en lang weekend for gutter og jenter. Og det kan være praktisk for alle de som har opplevd sommeren i Norge så langt. Det har vært lunkent, ganske kaldt. Det har vært kaldt. Dårlig sommer. Jeg vil anbefale dere å følge med i kveld, så da kan dere få tips om litt varmere reisemål. Dessuten så blir det selvfølgelig konkurranser og premier i det hele tatt. Men vi skal begynne med, som sagt, å reise til Malaga. Perfect. Gracias. Smile. Ben Adams, welcome to us. Thank you. It's very nice to be here. Spain. It's almost like a second home to you, isn't it? Yeah, well, I spent a lot of my youth down there because my godfather lives in Marbella, which is very close to Malaga. So I'd actually never seen Malaga before. I'd kind of just been to Malaga Airport, and I actually thought that there was only an airport in like Malaga. Like most Norwegians, I Yeah, exactly. So, you know, you sort of go there on the way through, but it was nice to get to actually see some of the stuff that goes on there. Malaga, it has so much to offer. What was your impression of Malaga? Well, like you say, it had loads to offer. Loads to offer. I mean, there was beaches, there were shops. It was really cosmopolitan, and there was just such a great sort of nightlife over there. There's a massive fair which we went to go and see. I don't know if it was there the whole year round, but I mean, it was just amazing. It was huge. I think. I mean, it was probably the size of Oslo. It was that big. But no, it was an amazing trip. We're going to show a clip later on, and you said when you saw it for the first time that you look fat there. I did, yeah. Because well, there's a lot of food and drink there as well. Well, that's the thing. I mean, we sort of started lunch at 12 o'clock, and that lunch ended at about 5 p.m., and then dinner started at 6. So, and, you know, while they're doing that, they're just feeding you as many courses as they can possibly fit in to show you Spanish food and Spanish wine. So I've eaten a lot of Spanish wine and food, but obviously the more wine I had, the less I could remember about the food. So, well, your girlfriend got to go with you on the trip, and she still looked quite taken by you, though, even though you still complained about... Well, yeah, I mean, it's just my personality that's so fun, isn't it? It's not really about the looks. But no, I mean, she seemed to stay thin throughout the whole thing, so I was probably just fat before I went. Speaking of, you've done a lot of dancing lately, and I guess that is part of really getting in shape, though. What was that? That must have been convenient after Spain. Yeah, exactly. It was straight on to dancing. But yeah, the dancing's going kind of well, and you're right, I've lost quite a lot. I think I've lost about 10 kilos, not just from dance, but since I've been to Spain. So actually, I'm twice the man. Twice the man I was today. I am today. But how did you like the festival? What was happening there? Well, you know, as you can, you'll be able to see in the clip, there are just so many people, so much stuff going on. Lots of señoritas, all sort of dressed up in typical Spanish clothing. Lots of rides. Obviously, it's boiling hot, so you know, it's not like Tusenfrüd, or you know, you don't have to sort of wear a rain mech or anything. But it was just great. I mean, I really enjoyed myself. Ja, skal vi ta og se på hvordan det så ut der nede når det var? Let's take a look at the clip. Awesome. Here we go. Ok, viva la feria de Málaga!
can I have a picture? Picture? Perfect. Gracias. Smile. There you go. Perfect. Guapa, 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 chicas. Yeah, there you go. So now we have about 10 minutes to find a nice place to see the fireworks. And I actually know the best rooftop bar to see them from. So we're just on a roof bar on the top of a hotel, watching the fireworks that are starting the whole fiesta in Malaga with some wonderful pina coladas. Yeah, it tastes amazing, and what a lovely view, huh? It's very nice. Yeah, we did well. Yeah. Yeah, so cheers. Skål. Yeah. Even. Malaga, the kind of main fiesta where all the parties are going on. There's like a big fairground down there. I reckon it's the size of Oslo. It's huge, but maybe not Oslo, maybe more like Cheyenne. Okay. I don't know. But it's great anyway. We're going to go on supplies and have a good time. Yeah. Try not to be sick. I see. Thank you. So first you have drinks and then you go on carousels. Isn't that a crazy idea? It wasn't the best combination I can think of. But no, I mean, as you can see, the carousels were quite tame. You know, I think Sarah was probably over-screaming because she knew she was being filmed. They weren't the scariest things in the world. But no, yeah, the combination's not recommended. But I'm curious, a Norwegian who wants to go to Spain, yeah, Malaga, the Fyra Festival, is that something that you don't really... It's not something I think about with Spain. Would you recommend the Norwegians to go there and experience this? Yeah, for sure. I mean, it's not just about the rides. It's just about sort of the general vibe of being there. And I think they'll be impressed by actually how big, you know, the places, and there's lots of traditional Spanish food and Spanish restaurants, and you know, it's just a very Spanish affair. It's like a very comprised Spain in a sense, where you really get to experience a lot of impressions at the same time. Absolutely. Good summary. Good. Thank you. I appreciate that. Yeah, it's fine. I loved it. You're going to be with us the whole week because it's all about Malaga this week. Yes. Tomorrow we're going to Nikki Beach. Yeah. Oh, you are going to Nikki Beach, actually. Were you there? No. Nikki Beach, what's your first impression of it? Well, it was very expensive. But it was great. It was there were a lot of topless women there. I guess Spain like to sort of, you know, be free with their bodies, which is, you know, I wouldn't complain. It was fine. It wasn't that bad. Vi har åpenbart mye å glede oss til i morgen. Da skal Ben og Sara reise til Nikki Beach. Følg med. Karen Sand, PR-ansvarlig i Spanske Turistkontoret. Jeg føler meg så heldig som har deg med meg i dag. Fordi når jeg tenker på Spania, så tenker jeg automatisk på solkysten, jeg tenker på Costa Blanca, men Spania har jo så mye mer å tilby. Kan ikke du fortelle meg litt om det? Spania er jo så mye mer enn sol og strand. Det er jo veldig mange kjente reisemål, som Madrid, Barcelona, Valencia, Malaga, Sevilla. Og hva skal man si, her kan det lett å komme seg med høyhastighetstog. Så du kan jo reise til Madrid, som er Spanias hovedstad, er jo kjent som kunstbyen, hvor du har flere av de tre beste museene i verden. Hvilke museer er det? Det er kunstmuseet, blant annet Reina Sofia, Thyssen-Bornemisza og Prado-museet, som ligger innenfor den gyllene kunsttriangel, kun med 10 minutters avstand. Og en trend nå i Spania er at veldig mange Michelin-stjernekokker også har et mer økonomisk alternativ. Ja, jeg ville jo trodd at hvis du skulle dra på en skikkelig restaurant i en storby, så koster vel det skjort? Du gjør ikke det nå, for veldig mange av disse kan du få gourmet-mat til en veldig god pris. Du sier at man kan reise mellom disse forskjellige reisemålene med høyhastighetstog. Hvor lang tid tar det meg? Jeg har lyst til å oppleve Madrid, jeg har lyst til å se kunst og kultur, mens jeg har lyst til å dra på Camp Nou. Som jeg sa, jeg likte Barcelona. Hvor kjapt kommer jeg meg dit? Altså fra Madrid til Barcelona, ca. 2,5 timer. Madrid-Valencia, 90 minutter. Så her er det mange muligheter. Det kommer bare egentlig an på hva du har lyst til å se. Hvis kjæresten min har lyst til å dra på badeferie, jeg har lyst til å stå på snowboard, hva gjør jeg da?
Da ville jeg ha tatt høyhastighetstoget fra Madrid ned til Malaga. Og altså halvannen time derfra så har du jo Sierra Nevada. Dette skianlegget åpnet faktisk et par uker før skianleggene i Norge i fjor. Og der kan du stå på ski om formiddagen, gå på stranda og bade om ettermiddagen kun en halvtime unna. Så vi får dekket absolutt alle behov her. Der får du gjort alt på en dag. Jeg vet hvertfall at jeg ønsker meg dit, men jeg har også lyst til å se mer av de spanske storbyene. Husk at det finnes mer enn bare sol og strand hvis du har lyst til å reise til Spania. Da er det konkurransetid, for det skal vi ha litt av i dette programmet her. Dette bladet her heter Reiser og ferie, og det kan du vinne. Altså ikke bare bladet, men et helt årsabonnement kan du vinne. Og her står det altså absolutt alt du trenger å vite. Ikke absolutt alt, men i løpet av et år får du vite veldig mye. Her kan du reise på Sunnmøre. Gode tips, enten du bor på Sunnmøre eller du skal til Sunnmøre. Du visste antageligvis ikke at det var et spennende sted å reise, men det er det faktisk. Det står om her. Thailand er det jo mange nordmenn som reiser til, og i akkurat denne utgaven kan du lese om det. Masse god informasjon for alle som er glad i å reise, eller glad i å drømme seg bort til en reise du ikke har vært på, eller den neste reise du skal ta. Her har du svaret. Et års abonnement gir vi bort, og det er enkelt å vinne. Det du trenger å svare på er følgende. Hvor er det her? Er det Barcelona? Er det Valencia? Eller er det Madrid? Det handler litt om Spania her, helt åpenbart. Er det Barcelona, Valencia, eller er det Madrid? Send inn svaret ditt på det nummeret som står på skjermen nå, og så er du med og kan vinne Reiser og ferie, et helt års abonnement, rett hjem i postkassa. Noe å kose seg med en gang i måneden, kan du sitte og bla igjennom, drømme deg bort til fantastiske steder. Kose deg, bli med på konkurransen. Desiree, velkommen. Tusen takk. Du, vet du hva, hver eneste uke så skal vi prøve å gi deg noen utfordringer. Ikke bare utfordringer, men av og til så skal vi gjøre det for å løse problemer for folk, rett og slett. Så hvis dere har noen tips til ting dere vil at vi skal teste eller lure på, så send inn det oss, og så gir vi oppgaven til Desiree. Denne uka her har vi begynt med å gi deg følgende utfordring. Du skal pakke for en romantisk weekend for to, med kun bruk av håndbagasje. Ja. Ja. Skal vi begynne med guttene, for det er det som er enklest. Ja. Ja, og her er jo på en måte det store kluet. Planlegging. Ja, det er jo gutter skikkelig gode på. Så veldig. Det går da. Men trikset er, legg ut dine to favorittbukser på gulvet, og så slenger du noen topper rundt, så ser du veldig fort, veldig smart å spre det litt sånn utover, så ser du. Men la oss begynne med at han skal på fly. Ja. Ikke sant? Ja. Veldig greit å se litt overleit ut, men ha litt komfortable klær. Ja, ja. Derfor så har jeg kledd på vår venn her. Ja. Ganske komfortable gråfarva jeans, med en litt kul t-skjorte, og så har vi fått en blazer med stretch. Ja. Det er deilig, vet du. Det er deilig på fly. Det er kjempedeilig på fly. Det er deilig uansett hvor du er, egentlig. Ja, ja. Ikke sant? Mm. Så da har han et litt fint, men behagelig antrekk. Ja. Når vi kommer frem, så skal jo han da kanskje ut og spise middag. Mm. Det han gjør da, han tar på seg skjorta til de grå buksene som han hadde i sted. Selv jeg ser at det passer. Du ser at det matcher, det var flaks. Og så har vi da litt lekkere sko som man kan ta til. Så er det jo da en etter som må han jo være med på shopping. Det må han. Sånn er det jo, sånn er det ikke bare, sant? Da er det litt deilig å ha en litt sånn god, men allikevel kul variant som du kan ta på deg med et tøft skjerf. Ja, og som ikke blir så varm inn i butikken også. Ikke sant? Ja. Kjører samme buksa. Ja. Eller så kan du selvfølgelig ha med deg din favorittjeans, og så kjører du gode sko. Og gode, ja. Ja. Ja, men det er jeg helt enig i. Og så er det fint om krittkortet også stretcher litt, faktisk. Veldig greit å ta med seg det. Og en kardigan som du kan slenge utenpå da, litt sånn utover når det begynner å bli litt kjølig. Ja. Ha alltid med en kardigan. Har du ekstra bukse oppi her? Ja, en ekstra bukse. Så da har du altså fire antrekk, egentlig. Mm. Ja. Fire antrekk oppi den lille. Oppi der to par sko. Ja, for et par sko reiser du med, vet du. Så du trenger bare å ha ett i baggen. Ja. Og så er det plass, enda er det plass til toalettmapper og sånne ting oppi her. Ja. Så det er jo helt supert. Ja. Da tror jeg at vi kommer til den, for det gutta er så enkle, vet du. Vi er på alle mulige måter. Ja, du syns det. Ja, da. Så du kommer til det som er litt vanskelig, tror jeg da. Ja. Og det er jenta. Ja. Mm. Og egentlig så er vi nok ikke så vanskelig hvis vi også er litt flinke til å planlegge. Ja, nå kan jeg pakke vektene her, for nå er han ferdig. Ja, han er klart å dra. Ja. Hun skal på fly og har egentlig på seg et par grå, litt lekkere bukser, så har hun en litt pyntet topp. Den har jeg nemlig tenkt at hun, når hun kommer frem, så skal hun bare kunne ta av seg skinnjakka som hun hadde utenpå. Ja.
Så hun bare, hun har den på fly, ja, på fly ja. Tar den av seg. Det er litt kjølig på fly. Er litt kjølig på fly, og så kan hun gå rett ut og spise. Ja. Kjempelekker. Og så er det litt kult å ha sko med litt farge, for det er mye grått og sort. Ja, de lyser opp sånn, litt. Ja. Ja. Får du litt sånn tøffe sko. Så dagen etter. Ja, så, skal hun opp til shoppe, ja. Skal jo det, vet du. Ja. Veldig ordentlig å ha en litt søtt kjole. Mm. Med seg alltid igjen ha med seg en kardigan. Ja. Kan bli kjølig, som du bare kan slenge utenpå. Ja. Ikke sant? Det er to antrekk. Det er to antrekk. Ja. Og så skal du kanskje... Ja, de skoene der tiltenkte du da. Det her er god skoene. Ja, det er god skoene, ja. Det er de du går med når du skal på shopping, når du er ute og flyr. Ja. Ja. Selv jeg så det. Ja. Ja. Her kan vi nå, hvis vi har lyst til å bytte litt antrekk igjen, så kan vi holde buksa. Mm. Vi tar på kardiganen her. Mm. Og så kan du for eksempel ta på en litt lekker bluse, over. Bluse inni. Så er ikke du litt imponert at jeg visste at det kalles bluse? Veldig imponert. Ja, ja. Og den her tar jo ikke noe plass. Se. Nei. Men du, sånn. Du, ja, ikke sant? Og, det, her, og, nu, og så ser jeg at du, her har du jo enda plass til flere ting, så vi, kan, vi rekker ikke å gå inn på alt, men jeg tenker at det som er problemet med jenter er jo kosmetikken. Ja. Fordi at dere vil jo ha med dere alt hver gang. Ja! Og det går ikke på fly hvis du skal reise med håndbagasje. Nei, det går ikke. Da går det an å få kjøpt sånne litt nette flasker, hvor du kan putte sjampo, balsam, dagkrem, vaskekrem. Ja. Og vi trenger ikke å ha med oss sånne store bollere for å være borte i to dager. Nei, vi trenger ikke det. Nei. Og så sa du noe til meg i går, og vi prøvde på det her, og det var at i stedet for parfyme, så kom man inn og hente prøver. Mm. Men det går ikke an å gjøre på Gardermoen. Nei, ikke på Gardermoen. Du går inn til et parfymeri, ber om å få prøver på kremer og parfymer og sånne ting, og så tar du med deg det på tur. Glimrende løst. Nå har vi løst det problemet. Har dere noen utfordringer til Desiree, så send dem til oss. Tusen takk for at du kom. Takk for meg. Det er utrolig vanskelig å ha et reiseprogram uten å ha en fotokonkurranse, føler jeg da. Det var egentlig en av de første tingene jeg tenkte på når vi skulle ha det programmet, at vi må jo ha fotokonkurranse. Altså, i dag så er det så mange muligheter også. Du har Facebook, du har Instagram, du har Twitter. Altså, folk tar jo flere bilder enn noensinne. Ja, ja. Med iPhone, for den saks selv. Ikke sant? Det er jo konkurranse der ute allerede, som bare er litt mer uoffisielle. Men nå skal vi gjøre det her hos oss. For denne konkurransen her er ganske enkelt. Send inn ditt beste ferieminne. Og hvis du går inn på mobilen din akkurat nå, hvis du hadde hatt den der, da, vel å merke. Du hadde funnet noen feriebilder der, da? Feriebilder hadde gått rett inn på din Instagram. Jeg vet at du legger ut de mest sånne der komprimerende bildene som finnes der, så jeg bare følger Leikvoll der eventuelt. Ja. Eller gå inn på sin egen og sende inn beste feriebilde som finnes. Fordi at, fullt alvor, det er så mange gode der, og du kan få et ganske bra premie hvis man... sender inn et kult bilde. Ja, det må være viktig å si. Send ditt eget bilde, ikke send noen andres. Og gjør det, send det til den adressen som står på skjermen nå, og så kan du være med på å vinne et reisegavesjekk på 10 000 kroner som du kan reise for fritt, levert av ticket.no. Og ikke minst skaffe seg flere feriebilder. Og skaffe seg flere feriebilder, og det gjør du ganske så enkelt ved å sende inn på adressen her nå, send bildet ditt av gårde, og så skal vi ta og vise frem noen av de deltakerne og de bildene vi får inn etter hvert. Og så kårer vi en vinner om noen uker. Jeg gleder meg. Høres det greit ut? Absolutt. Da sier vi det sånn. Ellen Wolf Andresen, du er markedsansvarlig Ticket. Jeg har et spørsmål til deg. Vi lever i 2012. Jeg personlig er inne på nettet, jeg leter etter flyavganger, jeg søker på alle mulige selskaper som finnes, og snart kan jeg hele avgangslisten fra Gardermoen uten at. Hvorfor trenger vi et reisebyrå? Ja, det kan du spørre om. Det er et spørsmål jeg får veldig ofte. Det handler om i dag er jo som du sier at alle er på nett. Alt ligger på nett, og alle kan finne sin egen reise på nett. Men hvis du googler ordet reise, da får du 21 millioner treff. Hva skal du velge da? Og jeg skjønner jo at alle som for eksempel skal fly fra Gardermoen til London, de trenger ikke meg eller et reisebyrå. De kan gjøre det selv. Det hadde jeg gjort. Ja. Men hvis du skal ha noe mer avansert da, la oss si at du skal reise fra Trondheim til Rio de Janeiro. Er det ikke bare å gå på Finn.no og finne billigste da? Det er klart du kan gjøre det, men du kan jo også risikere at du sitter 18 timer i London og venter på neste fly. Det vil jeg ikke. Nei, de fleste vil jo ikke det. Og kanskje de da sparer, la oss si, 100 kroner, kanskje 500 kroner. Det er fort brukt opp på 14 timer i London, altså. Men det er jo ikke bare reisen som kan by på problemer. Selve flyreisen når man er ute og reiser og skal gjøre ting på egen hånd. Er det noen andre historier som du vil fortelle, for eksempel, som kan... fortelle litt om hvilke feller man kan gå i hvis man velger å
være dumme nok, for å si det sånn, til å ikke bruke dere på de mer avanserte reisene? Ja, så være sitt eget reisebyrå på nett det jo veldig mange som men det, det du kan gå i en felle med, det jo for eksempel at hotellet kanskje ikke finnes når du kommer fra. Litt ergerlig når du står der og har skjer lyst til å gå og legge deg. Det skjer faktisk, eller at det stengt for sesongen for eksempel. Men bookingene ligger jo der ute, så du kan booke det. Det stengt for sesongen. Hvordan kan de selge til meg når det ikke finnes et hotell? Nei, det kan du lure på. Det det jo mange som har brent seg på da. Men dere vet det. Vi vet det. Altså, vi har jo seriøse hotellleverandører, og vi har jo selvfølgelig kompetansen til å vite hva du skal sjekke. Og dersom likevel det skulle skje at hotellet for eksempel stengt når du kommer fram, så det bare å ta en telefon til oss, så finner vi et nytt til det. Sånn. Ellen, vi så heldige at du kommer tilbake til oss hele uka. Da skal vi snakke om forskjellige innspill som du kan gi oss i forhold til hvordan vi reiser trygt. Hvordan vi reiser enkelt, og jeg gleder meg i hvert fall mer til å høre om alle de fellene som jeg sannsynligvis hadde plumpet rett ute hvis det ikke var for dere. Ja, da første program over. Det var ikke deilig, deilig. Jeg har mer lyst på mer, ja, men det blir mer i morgen. Så deilig. Hva skal vi gjøre i morgen? I morgen så skal vi blant annet til Nikki Beach, for vi følger jo, hele uka skal vi følge Ben Adams og Sara til Malaga. Jeg glemte å spørre, har du vært til Malaga? Jeg har aldri vært i Malaga, eller jeg har flyttet inn til Malaga. Jeg har vært mye på solkysten, men det rart med det. Det vanskelig å tro at man kan stikke av fra kjæresten sin på stranda lenge nok til å faktisk oppleve noe. Det har jeg lært nå, det kan jeg. Det kan du gjøre. Og det skal vi lære mer om i morgen, for da skal vi bli med Ben Evans til eksklusive Nikki Beach. Og så blir det krus. Krus skal vi på. Vi skal drømme oss bort og virkelig se på de reisene som både hun og han kan ha fantastisk glede av, kanskje sammen. Kanskje ja. Med barna også. Kanskje med familie, kanskje med foreldre. Det, det handler om krus, og hvorfor du skal reise på krus, det handler om i morgen. Tusen takk for oss. Vi kommer tilbake med mer i morgen. Programmet presenteres av Aker Brygge, Ticket, Det spanske turistkontor og Santa Maria Hotel.